Hei, Petra. Ja? Tror du at vi to alltid kommer til å være venner? Ja, vi to skal alltid være sammen, for vi er verdens beste venner. I vinterferien drar Karsten og Petra opp til morfar og Esters hytte, og der blir det flere overraskelser. Dette er Petra. Det er Petter. Hei. Hei. Så flink du er. Løype! Seks igjen. Så flink du er. Sorry, Karsten. Karsten, da! Nei. Du gjorde med vilje. Det er Petter. Han er så teit. Hvorfor det, da? Petra synes han er flink i alt, men det er ikke jeg. Da vet Karsten hva han skal gjøre. Så en tidlig morgen sniker han seg ut. Jeg har en plan. En plan? Hva slags plan da? Jeg skal vise Petra at jeg liker flink som Petter. Og hvordan det går med Karsten? Ja, det får du vite snart. I den nye filmen om Karsten og Petra. Se Karsten og Petra på vinterferie på kino 24. januar.